klarte oss. Ja, jeg håper ikke Shaggy og Scooby har blitt spist av fettene dine! Husregel nummer 17. Kattene vil grine når sanden er inne. Det er et strandhus, Daphne. Liksom heldigvis for oss kan ikke haier løpe med høye hæler. Fred? Hei. Hva gjør du ute av sengen? Fordi liksom, alt er i orden, så du kan stirre mistenkelig på oss. Hæ? Vi har det bra, kjempebra. Bra er et ord som beskriver oss. Den er grei. Den er grei, ja. God natt. God natt. God natt. God natt. Smørbrød, stort smørbrød. Blir det smørbrød høyt? Smørbrød, stort smørbrød. Det blir jammen drøyt. Smørbrød, stort smørbrød. Se hvor stort det er. Smørbrød, stort smørbrød. Det kjempesvært. Liksom det var snilt av Daphne og Velma å la oss holde et øye med Fred mens de dro for å lete etter spor på skrekkstranda. Masse mat og ingen monster. Den lyden kom fra rommet til Fred. Kanskje vi bør sjekke det. Smørbrød, stort smørbrød. Trappen opp vi går. Smørbrød, stort smørbrød. Vi passer på Fred. Fred? Går det bra, Fredin min? Scooby-Dooby!